Dawah på norsk. Hei og assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, og velkommen mine brødre og søstre. Dawah på norsk en kanal som vi har startet, og målet vårt bak det å spre budskapet til Allah Azza wa Jal til flest mulig hjerter der ute. Så hjelp oss på denne reisen med å spre budskapet med å abonnere, like, dele kanalen vår videre. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Måtte Allah tilgi oss og gjøre oss blant en av dem som kan være i Jannah sammen med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam og følgesvennene hans. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hei og assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I dag så tenker jeg at vi kan prate litt om hva som skjer etter Idris AS død. Begynnelsen av avgudsdyrkelse etter Idris AS død. Idris AS ble født i Babylon, en by i dagens Irak. Før han mottok åpenbaringen, fulgte Idris AS reglene som ble avslørt for profeten Saeed AS, sønn av Adam AS. Da Idris AS ble eldre, skjenket Allah Azza wa Jal profetheten til Idris AS. I løpet av hans levetid var alle mennesker muslimer. Ingen assosierte partnere med Allah Azza wa Jal. Etterpå forlot Idris AS hjemmebyen Babylon fordi et stort antall av hans folk begikk mange synder selv om etter at han ba dem om å ikke gjøre det. Noen av muslimene ble med ham. Det var vanskelig for dem å forlate hjemmet. De spurte profeten Idris AS, hvis vi forlater Babylon, hvor vil vi finne et sted som Babylon? Han som svarte, hvis vi immigrerer for Allahs skyld, vil han, Allah Azza wa Jal, sørge for oss. Så folket gikk med profeten Idris AS, og de nådde Egypt. Og Idris AS gikk bort, og hans sjel ble ført bort i den fjerde himmelen, som jeg nevnte i den tidligere videoen min, historien om profeten Idris AS. Korrupsjonen begynte å øke inntil Idris AS ødela en stor del av den. Etter døden av Idris AS begynte korrupsjonen å øke enda mer og mer. Men folk tror fortsatt på en Gud, Allah Azza wa Jal. De tror ikke på noen avgud, sol eller måne. Men du ser mange mennesker som muslimer, de tror på Allah subhanahu wa ta'ala, men de har falt i haram. Slik var situasjonen da, spesielt etter Idris AS død. Trodde folk på tawhid, på monoteisme og Allahs enhet i 1000 år. Så etter det 1000 året begynte en endring å skje. Det ble et stort gap mellom Idris AS og den neste profeten som ble sendt, og den neste profeten var Nuh a.s. I det store gapet mellom Idris og Nuh a.s., få århundrer, ingen profet, ingen sendebud. Men disse profetene og budbringere hadde tilhengere, og av tilhengerne var det alltid de beste av tilhengere. Da profeten gikk bort, begynner folk å se på disse respekterte tilhengere. Etter døden av Idris AS var det tilhengere av Idris AS, veldig rettferdige, veldig gudfryktige, veldig lydige mot Allah subhanahu wa ta'ala. Folk pleide å respektere dem. På Idris AS tid pleide folk å gå til ham med problemer. Men etter Idris AS gikk bort, pleide de å gå til disse følgere med problemer. Men hva skjedde etter de rettferdige folks død? Det var ikke mange tilhengere av disse rettferdige menneskene. Så Shaytan, Iblis, Satan spilte spillet sitt. Folk trodde på Allah subhanahu wa ta'ala. Så på den tiden av profeten Idris AS ville folk gå til ham. Etter Idris AS gikk folk til hans rettferdige tilhengere. Og nå rettferdige tilhengere borte. Hvem går de tilbake til? Så Iblis begynte å spille et spill med hodet til de svake menneskene. Hva skjedde etter de rettferdige folks død? Shaytan kom til folket. Da rettferdige tilhengere begynte å dø en etter en, sa Shaytan til dem, dere vet hvor fantastisk person han var? For en fantastisk menneske. Så Shaytan kom og sørget. Nå må du se på Shaytans og hans taktikk her. Shaytan kom og han sørger over dem. Han sa, mann, den personen som døde, du vet ikke, men du kan føle det på deg. Hvilken fantastisk person han var. Så Shaytan der, og han sørger faktisk over denne sjelen som har gått bort. Så de begynner å kjenne denne personen, Shaytan. Den fantastiske personen som sørger over denne gode sjelen. Så skjer det at den neste generasjonen dør. Så den samme Shaytan følger med, og han sier, mann, en annen sjel, vi har nettopp mistet en annen sjel, og en god sjel på denne jorden. Hvor mye korrupsjon det på jorden?
Og når en god sjel går slik, så det veldig trist for oss som igjen, og så videre. Og han får folk til å føle seg som, wow, han en god predikant og talsperson. Neste gang det skjer igjen, sier han, vet dere hva gutter, vi skal ha en minne om denne personen. Så hvordan skal vi huske denne personen? Hvis vi nå ikke raskt lager noe som minner oss om denne personen, vil vi glemme denne gode sjelen og hans lære. Så vi burde være raske med å lage noe, som dem i tiden før pleide å gjøre. Gravere tegninger inne i stein. Det av deres natur, ikke sant? Så det Shaytan ba dem om å gjøre, å lage en viss tegning av denne personen. Han sa, se, vi trenger å gjøre dette. Vi må huske gode mennesker som dette, ære og hedre dem. Vi trenger å gjøre dette. Så de menneskene gikk foran, og de gjorde det. Så neste generasjon kom, og nå har han fått en tegning der. Skjønner du? Han har fått noen få tegninger som kommer fram av disse fromme menneskene som har gått bort. Neste generasjon han sa til dem, hei, hør på meg gutter. Du vet du kommer til å dø snart, ikke sant? Du kommer til å dø. Du vet du må respektere de eldste. Respekter dem, og hvordan du respekterer dem se disse utskjæringene her. Betal dem din respekt. Så det som om du ser opp til dem. Vis dem at du liker dem. Så menneskene, de gjorde det. Da neste generasjon kom, sa han, du barnebarna til disse figurene som gikk bort. Å, hvilken oldefar du hadde. Du vet disse bildene, vet du hva du skulle ha gjort? Du skulle ha tatt dem, og vi skulle ha æret dem mer. Respektere dem ved å hugge ut visse steiner ut fra formen på hodene deres. Så de gjorde det, fordi det var respekt. Neste generasjon kom, sa Shaytan. Bare bøy hodet litt ned. Du burde vise respekt til dem, mann. Alt du gjør, bare bøy hodet litt ned, så viser du dem respekt. Så de gjorde det. Neste generasjon kom, sa han. Dette de som gir deg liv og brød og alt du har. Skjønner du ikke det? Så du ikke fedrene dine som gjorde det, bøyde hodene sine i respekt? Vel, du skal komme deg ned på gulvet og gjøre sujud mot de tingene. Så de gjorde det. Neste generasjon, han lurte dem trill rundt. Han sier til dem, se, de guder. Hva en mentalitet hos disse menneskene at de har begynt å tro på noe som ikke eksisterer. De begynte å gi disse statuene, steinene og døde menneskene visse oppfatninger som ikke hører til dem. Så de begynte å si at det den som gir oss regn, det den som gir oss barn, og det den som gir oss ditt og datt. Så de startet med alle disse forskjellige troene. Til slutt sendte Allah subhanahu wa ta'ala Nuh al-Islam. Og hva Nuh al-Islam hadde å gjøre med? Han hadde å gjøre med et veldig sta folk. Og med dette så takker jeg for meg i dag. Wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovprisning og takk til Allah, universets herre. Amin.